tilbake. Ja, ja. Hvor du sendte den? Hvor på 80-tallet? Nei, 80-tallet. Ah. Jeg vet ikke hva som skjer der, vet du. Du bare kjenner den. Jaså, er det fire av vangen? Ja, jeg lurte litt på hva det er som resten av mafia-gjengen på skolen her. Humoren er så dystrik, ja. Ja, ja. Men hva slags mat eller vidunderdrikk kan en diskopin av da? Nei, det er jo cola, det er sant. Så, bombe. Nei, får vi hente kvart i plastflasker da. I porren? Her er det glasskola. Glasskola? Ok. Det er sterkt sånn type. Så hvis vi har noen luksuscafé, så er det plastkola. Skal ikke gå an? Nei. Her er dere noen cola noe. Det er likt. Kos dere. Prosjektet. Jeg må ikke snakke om noe helge. Det ser veldig ei løsning. Og så selger den. Ja, men da er det andre som reiser dit. Så kan ikke de la til det, eller? Nei, men da skal jeg fjerne en viktig del av den. Det kommer ikke funket lenger. Jeg har sagt at ingen skal tro at det ser ekte tidspunkt. Det er ikke så dumt det du sier der. Det er spennende, Gure. Ja. Jeg har skolen, og det er meg også. Nei, jeg sitter dessverre tomt for skolen. Men det er fire der, da. Det er noe kanskje i glasskolen. Du så... Det eneste er... Pepsi Max. Hva er hemmelighet? Pepsi Max? Gjør cola-flaskene. Cola-pitcherne. Hvor ble jeg cola-flaskene? Jeg må ha cola, nå! Nei, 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 så var det. Det er krise! Ta og gata! Krisekola, eller da? Se her etter damene. Standard. Skrem vekk hunderen min på denne måten. Kom deg vekk!
Jeg vil ikke kjøre trynet ditt her igjen! Bratje! Først må du ha en dør som er først kjønn med kundene, så kan du ha stadig etter en her.